Hei alle sammen, og velkommen til en Tobias Vegard Spiller-episode. Vi er i den åpne betaen for Battlefield Hardline. Yeah! Dette er en mandagsepisode faktisk, det her. Siden vi sliter jo litt med å recorde en turn, siden vi vil ikke recorde noe vi ikke har det så veldig, hva skal vi si, gøy med. Ja. Men fortsatt, vi kan egentlig bare starte da. Vi er inne i en inne i game-moden. Her er såkalt Conquest Large. Der dere vi kjenner igjen. Det er å ta alle basen og drepe alle folka. Jeg er rett bak deg, kompis. Åja, dette her er skummelt da. Nei, jeg synes det her er så gøy. Jeg vet ikke hvordan våpen er da, det skal jeg kanskje sjekke. Ja, jeg er en sniper-class, eller hva er det der, professional, eller et eller annet, hva det heter. Ja, jeg vet ikke hva jeg tok, men det går sikkert fint. Ja, ja. Og vi er, ja. Shit, nå vet ikke jeg. Ok, vi har alle basene utenom det, ser det ut som. Ok, hvilken vei er det? Der er det. Der er det en fyr, kjør på han. Han skyter på meg! Han skyter på meg! Hvor? Der er det en fyr der også, åh. Ja, men... Døde du? Ja, det var jo mange der, da. Ser? Jeg ser ingen, jeg. Oh, nice. Ok, jeg hadde sniper, ja. Dette her spilte vi jo litt på spillexpo, det her. Ja, da var vi jo voldsomt gode, da. Vi var det. Så vi får jo se hva som skjer her, da, om vi er like gode her. Men jeg har ikke lyst til å være en sånn der... Jeg har lyst til å være sånn, jeg. Sånn. Ok, hvor er du? Der er du. Jeg driver og sniper her. Ok, jeg spawnet på deg, så yeah, går jeg... De er inne i... Hvordan kom du da opp hit, da? Åh, den der voldsomme sensitivityen, den... Må ha han på... Oi, jeg ble knife. Hva er det nå, jeg? Hvordan... Jeg ble arrestert. Hæ? Jeg ble arrestert eller noe, jeg? Ok, det var en motstander, ja, ja. Jeg slutta å skyte, ja, fordi jeg trodde det kanskje var en på laget. Jeg går i det helikopteret, det grønne helikopteret som flyr rundt, ja. Hvor er det du? Oi da. Jeg tror jeg går på han der, ja. Hvorfor driver vi og skyter snilt helikopter, hadde jeg på å si? Et snilt helikopter? Jeg har liksom vårt helikopter, da. Nei! Jeg fikk ikke tatt den. Åh, shit. Nei. Åh. Nei, men vi har vel snakket om å spille det her en del på kanalen. Jeg tok en. Om det kom ut. Ja, det er... Siden det var jo så gøy når vi var på SpillExpo. Ja. Om det er noe gøy nå, det vet vi jo ikke helt. Eller jo, det vet vi jo egentlig, men... Så kaster man granat. Det her er jo en beta, så vi kan ikke egentlig si så mye. Det er masse folk her, kom her, mann! Og der er han! Han tok meg. Ja, han tok meg, ja. Nei, men åpne betaen stenger i dag når du recorder det her, faktisk. Siden det er noe problem med å recorde Battlefield Hardline beta-versjonen. Jeg liker hvordan du sier i dag, og så er det jo episoden som kommer i dag. Ja, det her er skikkelig spot on live, ass. Det er det. Men du, hvordan kaster man granat? Det er... G. G. Nå gjorde jeg det selv. Oi, ok, det var jo... Hvem er der nede? Det er mange... Å, herre, ja. Ok, ja, oi, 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 oi. Sniper er da. Oi, ja, men... Ok, da kjører jeg sniper også. Altså, dette spillet er litt vanskelig, faktisk, da. Det er det, særlig når folk har svettet det så mye som de har, da. Ja, jeg har faktisk... Jeg tror jeg har spilt litt mer enn deg, da. Da er det. Da driver vi juksa. Jeg har juksa litt, igjen. Nå tok jeg headshot på en fyr. Ja, til og med... Jeg er level 12, jeg skjønner. Du er level 12, ja. Ja, men da, så. Så vi finner den jæveren, der har vi en. Å, der er han. Han er inne i det huset der, ass. Ja, men... Hva? Nei, jeg bare dør, jeg. Ok, så... Hva er dette for noe tull?
Dette er da Conquest. Jeg nevnte det i sted, men for de som ikke vet hva man gjør, man skal ta alle basene, og så skal man ned til venstre over minimap, så ser du hvem som leder, og den som har flest points til slutt, eller den som mister alle points av sine taper, da. Oi. Og vi leder. Nei, nå har jeg gjort noe gærent her. Å, balltre! Hallo! Hallo, liksom. Må jo kjøre balltre. Det er mye kulere. Kom igjen, folkens. Jeg skal få et kill med balltre. Jeg lover. Skal vi se. Da må vi løpe litt hit. Ok, der er det et helikopter. De går ned i hvert fall. Der tok jeg en kar. Skal vi se om vi får tak i noen. Der tok jeg en kar. Jeg har fått dobbelt kill jeg nå, da. Ja, men det er ikke noe kult hvis du ikke bruker balltre. Det har ikke verdt det. Nei. Du ser om det er noen inne i det huset. Det bør det være, fordi jeg... Oi! Å, herregud. Jesus. Ja, hva? Laser trip mine? Hvordan? Er du morsom, eller hva er det for noe? Hvordan er det? Ja, den er litt moro, skjønner du. Jeg så jo ikke noe engang, jeg. Så bare dabba jeg. Åh, shit, ass, det er en sniper der, mens der. Jeg får ikke tatt den. Åh, shit, ass, det er folk som kommer derfra også, ja. Jeg skjønner ikke hva som skjer, jeg. Han ene er jo dritgod, da. Han som tok deg nå. Han er Ovitr. Ja. Eller Owl, da. Ja, det er også en mulighet. Vi ser om vi får tak i noen nå, da. Der kommer det noen. T-fodene, så jeg. Der kommer det noen. Her er det noen oppi den der greia. Det er noen bak også. Jeg tok den. Jeg tok den. Ja, det er det, ja. Åh, shit, ass. Ja, jeg er fint. Nice. Vet du hva? Jeg dropper... dropper sniperen. Ja, sniper er jo så digg. Jeg joiner den der helikopteret der, jeg. Det er svært. Vi må bort til A. Der er det mange folk. Der oppe er den. Slipp meg av! Der! Åh, sjekk det. Det var ganske skilla droppet av helikopteret. Du syns det? Tear gas! Ok, den er bare å løpe på. Ok, så dette betyr en ting. Det er folk her. Det ble jeg, oi. Ikke skrøm meg så voldsomt, da. Jeg tør ikke mer! Åh, jeg tok en kar, men det kom enda en. Åh, søren du... Nei, vi tok hverandre! Wow! Ok, her oppe er det folk. Ok, så... Hvor er det deg? Hjelvet, vet du, skal jeg hjelpe deg, eller? Hvor er du da? Jeg er med dem da. Det er noen der oppe, jeg ser dem der oppe med noen sniper og sånn. Åja, nei, da skulle jeg kanskje ikke skifte klass da. Skal vi se. Jeg løper rundt med SMG, jeg. Gjør det, du. Mye morsommere da. Vi må ta det da. Oi, hjelp. Ok, vi tar... Oi, shit da, det kommer en del folk her. Jeg tør ikke det, jeg. Oi da, det kom en politivenn rett ved siden av oss. Jeg så den. Pokémon? Nei, oi, nå dør jeg. Ok, nå. Ja, der er han, tok meg med pistolen. Hva om jeg går sniper da, så går du... et eller annet. Ja, det var en god plan. Kjempegod plan. Sånn, det var en. Oi! Shit, det er så sykt når noen treffer deg rett i huet, og så vet du ikke hvor du kommer fra engang. Sånn, vet du. Nå har jeg grenade launcha her. Har du det? Jaha. Det er sånn der laser-trykk. Da vet man jo ikke tulle med deg. Ja, den som er grønn, det er vennlig. Den som er rød, den... Ikke gå på den. Ja, hvorfor sprang den ikke, da? Spreng, jeg gett. Nå, så jeg må ærlig innrømme at det her er ikke innlykkings-game-moden min, da. Jeg har ikke prøvd så mye. Jeg liker bedre den der... heist, eller hva den er på, hvordan man uttaler det.
fuck, der kom det en fyr. Gjorde det? Oi. Ja, der står du, ja. Ok. Dette er jo dødsen så vanskelig, da. Fuck it up, police! Oi, her sto det en liten kar, skjønner du. Gjorde det, hvor er du? Jeg plukket opp hans sitt våpen. Oi, det er så digg ut. Nei, så kom en søren meg bak meg igjen, da. Hvor var han? Å, der er han! Jeg tok den, jeg tok den. Erik. Jeg levela også, jeg er i level 5 igjen, tror jeg. Level... Er du ikke stolt av meg? Jo, jeg er det. Allerede, liksom. Yes. Yes. Ok, hvor er det folk nå? Jeg savner å skyte på noen. Du gjør det, du. Er det du som er... Nei, det er ikke du som er helt nede der. Hvor er det du er, da? Du er der, du. Sånn. Yes. Hoppull. Det som er litt sykt med den sniperen du starter med, er at du kan nesten... Det er nesten som å ha noen semi-sniper, siden du kan skyte så fort. Ja. Han er utrolig dyktig til å lade han her. Er det noe han kan, så er det å lade guns. Og nå kommer denne forbanna stormen, da. Hvor er det du er? Jeg føler meg redd. Kom. Ok, jeg kommer. La oss løpe opp til A. Åh. Det er kaldt. Det er kjølig. Åh, shit. Jeg liker ikke det her. Ja. Har vi vant? Nei. Jeg følte det skikkelig dårlig. Ja. Ja, ja. Shit. Jeg er skikkelig fornøyd. Nei, søren, jeg er i level 3. Glem det. Level 13. Jeg kom ikke nederst, da. Hæ? Hæ? Ikke verst. Nei, det gjorde jo ikke det. Jeg kom på... Det er jo 64 spillere totalt i en sånn her match, da. Ja, det er ganske mange. Så det er ganske vanskelig å komme på toppen. Men jeg tror dette er én video, så vi tar én game mode per video. Det kan vi gjøre. Så snakkes vi neste, folkens. Yeah. Ha det bra. Ha det bra.